Dere kan jo bare se og lære. Du lager en veldig standard salsa. Oi. Kanskje jeg kan lage en sånn ny en kun til deg? Nei, det går helt fint. Banemix. Her tror jeg. Hei sann, mitt navn er Kristian Thorstvedt. Jeg står her med mine to gode lagkammerater, Alex og Oscar. Og i dag så skal vi lage vår favoritt salsa. Så da skal jeg begynne og fyre litt ting oppi min salsa. Så kan dere bare... Har du laget salsa før? Jeg har laget salsa, og dere kan bare se og lære. Så okay. Jeg tenker vi kan begynne litt med litt rødløk. Hvis jeg er veldig godt å ha oppi. Hvitløk. Ikke for mye. Det er jo... Vi skal jo tross alt være tett opp mot hverandre, så vi vil ikke lukte. Hvordan mat er det du bruker salsa til? Taco. Så dette er en god mix du kan bruke til tacoen. Litt vanlig løk i tillegg, hiver jeg oppi her. Koriander. Dere kan jo allerede begynne å prøve å smake på de tomatene, for de er ekstremt gode. De så gode ut. Så det kan du gjøre. Du vet at tomaten er en frukt, Oskar? Det visste jeg. Så tenkte jeg skulle ha oppi litt agurk. Så jeg liker å ha mye greier oppi. Litt gul og rød paprika. Ja. Så liker jeg litt spicy. Jeg vet ikke om dere gjør det, men jeg hiver opp litt jalapenos. Går det greit for deg? Ja da. Altså. Er du vant med sånn sterk mat? Ikke så, men ikke så. Det går bra. Tenk ikke det er så mye da. Nei, nei, det er greit. Kanskje jeg kan lage en sånn ny en kun til deg? Nei, det går helt fint. En banemix? Nei, dette er så godt ut, okay. Altså. Litt lime. Skvise over litt lime. Hva tenker dere? Ser det ok ut? Du må mixe her nå, for å se. Har dere troen? Her tror jeg. Salt. Pepper. Litt grann olivenolje. Det kommer her. Ser fint ut det. Ser bra ut. Meget spent. Jeg må røre litt rundt. Veldig mye ingredienser. Ja, men jeg har fått en god mix, så det ikke blir for mye av noe. Okay. Det, basen er jo tomater, og det skal det være. Okay, skal vi prøve? Ja, det ser veldig godt. Vi prøver. Vi kjører på. Ja. Dere skal få ærene å begynne. Pass på å unngå de jalapenos som blir for sterke. Ja, den var veldig god. Var den? Ja, frisk og god. Passer spicy. Nå skal jeg være fornøyd med. Jeg er veldig fornøyd, altså. Terningkast fra meg. Han skal få en 5. Oi. Han får en terningkast 5. Ja. Jo, 5. Den var veldig god. Jeg synes den var topp. Det er veldig hyggelig. Tusen takk. Veldig bra jobba. Takk. Bra ut.